Først må jeg få lov til å takke for invitasjonen, og så takker jeg for den utvekslingen som vi har hatt det siste året faktisk med Kristin i forbindelse med bokprosjekt. Jeg er veldig glad for å kunne være her og benytte anledningen i den forbindelse at jeg egentlig holder retrett for søstrene på Nordstrand, men også at jeg kan komme hit og holde foredrag, så det passet veldig bra. Temaet er fransiskansk mystikk mellom krybbe og kors. Og jeg kan vel begynne med å si at den fransiskanske spiritualiteten har satt sine spor i hele den universelle kirken med disse to høyst konkrete uttrykk. Vi finner dem igjen i så å si samtlige katolske kirkebygg verden over. Og jeg tør også påstå at det er vel ingen annen klosterorden som er så til stede for, på en måte med sin spiritualitet for den gjengse kirkegjenger verden over. Og dette er også en økumenisk dimensjon. Det går utover den katolske kirkes grenser også, i det at vi finner igjen en korsveispiritualitet her i Norge også, blant lutheranere, og lutheranere har til og med begynt å ta inn Maria-figurer og Josef-figurer inn i sine hjem og stuer ved juletider. Så det er en tradisjon, en spiritualitet som har som favner hvitt. Så det dreier altså seg om to effekter, julekrybben og korsveien. Selvfølgelig er dette tradisjoner som har røtter mye lengre tilbake enn til den fransiskanske bevegelsen. Vi tenker på Via Dolorosa i Jerusalem, den legendariske reisen til Sankt Helena, til det hellige land, hvor hun finner igjen det hellige kors. Vi feiret dette nettopp forrige uke på festen for korsets opphøyelse. Så dette har virkelig en lang tradisjon. Og også fremstillingen av Jesu fødsel i kunst og kultur, den startet selvfølgelig ikke med den fransiskanske bevegelsen, men kanskje spesielt kan vi tenke på konsilet i Efesos, som fastslo at vi kan kalle Maria gudføderske og Guds mor, og det igangsatte en eksplosjon av kunstuttrykk som viser nettopp Maria og barnet. Det fantes selvfølgelig enda før det også. Men det at vi har korsveier, krybber i kirkene, det vil jeg si er spesielt fransiskansk. Det at vi går korsveien i fastetiden, særlig langfredag, den årlige tradisjonen med installering av julekrybber i kirkerommet, og også nå etter hvert i våre hjem her i Norden. Det er for en stor del takket være den arven vi har etter hellige Frans av Assisi. Og hvordan denne tradisjonen også har blitt ivaretatt og pleiet av fransiskanerordenen. Og ikke minst representerer disse to tingene, krybben og korset i kirkerommet, fundamentale sider av Frans av Assisis mystiske erfaring. Og det er grunnlaget også for den retningen som den fransiskanske mystikken har tatt. Så det jeg ønsker å presentere i kveld er den fransiskanske mystikkens historie i korte trekk, og vise at hovedaksen i denne historien er nettopp krybben og korset. Og så håper jeg også at det blir en slags syntese, som viser hvordan dette er aktuelt for vår tid. Og i den forbindelse har jeg også en påstand, nemlig at den fransiskanske mystikken går til kjernen av den type hverdagsmystikk som teologen Karl Rahner postulerte for oss kristne i det 21. århundre, når han sa at enten så kommer vi til å være mystikere, eller så kommer vi ikke til å være kristne i det hele tatt. Og for å ta det hele fra begynnelsen, så går vi tilbake til
Frans av Assisi, og fire helt konkrete hendelser i hans liv som nettopp peker mot krybben og korset. Frans skriver selv om de to første hendelsene som jeg vil snakke om. Det er knyttet til hans omvendelse, og han skriver om dem i sitt testamente. Det første er møtet med de spedalske og bønnen foran korset i San Damiano. Han selv er sparsom med ordene når han beskriver disse hendelsene, hvordan Gud selv ledet ham inn blant de spedalske, og hvordan han fikk tro av Gud til å be i kirkene. Disse to hendelsene treffer absolutt en nerve i menneskelivet når vi leser om dem, og de har påvirket mange og blitt starten på mange kall, inkludert mitt eget. Og i legendene som senere ble til i forbindelse med hans helligkåring, og enda senere i hagiografier, så får disse hendelsene et mer tydelig ferniss av mystikk. Møte med den spedalske, det er et møte med Kristus selv. Han dukker plutselig opp på veien utenfor Assisi og forsvinner fort igjen. Det er Kristus selv Frans har møtt. Og det samme ser vi med hendelsen i San Damiano, hvor Frans ber foran korset. I legendene kan vi da lese at Kristus talte til Frans fra korset. Det var rett og slett en mystisk opplevelse. Og i en av legendene som følgesvennene hans skrev eller berettet om da, var det fra dette øyeblikket, nettopp fra denne bønnen under korset i San Damiano, at hans hjerte ble såret av minnet om Jesu lidelse, så såret at han bar det med seg resten av livet. Så blant mange andre hendelser, så er det disse to spesielt som er veldig viktige, for Frans skriver om dem selv i sitt testamente. De peker derimot inkarnasjonsmysterium, at Gud ble menneske, at han ble et fattig menneske. Og det peker mot frelsens mysterium, at Kristus døde for oss på korset. I andre enden av Frans liv finner vi to hendelser som speiler disse to første. Julen 1223, da Frans befant seg i Rieti-dalen, fikk han en lokal velgjører, Giovanni, til å forberede til en helt spesiell julefeiring i Greccio, ikke langt unna brødrenes kloster. For Frans ønsket å se med egne øyne det underet som hadde funnet sted i Betlehem, og derfor lot han gjøre i stand til julemesse i et fjøs, med alt som naturlig hører til der, både av dyr og fôr og høy, og med en krybbe som alter. Selv om det fortelles mange undre mirakler ved Frans forbønn, mange mirakuløse hendelser fra hans liv, både med dyr og mennesker og fugler og fisker, så markerer denne byggingen av julekrybben et tydelig skille i hans liv. Det samme året hadde brødrene endelig fått en godkjennelse på den skriftlige regelen, som er det som var en bør tatt av hans skuldre, og det var en prosess som hadde vært i flere år. Han var ikke selv i stand lenger til å reise ut på misjonsferder. Han var for skrøpelig til det, og livet i hans gikk inn i en mer mystisk fase fra dette øyeblikket. Han trekker seg enda mer tilbake i bønn. Det blir et liv enda mer preget av en eneboertilstand. Og han begrenser seg også i kontakten med brødrene og skriver brev. Han skriver også brev til de mennesker som vil høre fra ham. Så dette er altså
starten. Og senere, skal vi se, jeg skal bare finne riktig arke, det ble litt sur. Ja. Denne hendelsen da i Greccio, det at han fikk bygget en julekrybbe, det var ikke bare hva skal vi si, noe ytre som skjedde, men det ble også et mystisk møte med Gud. Det som skjer i Greccio er at Frans synker ned i mysteriet og mottar en overnaturlig nåde. Giovanni, mannen som hadde besørget alt dette, fikk nemlig se hvordan Jesusbarnet plutselig befant seg i den tomme krybben, og hvordan Frans gikk bort til krybben, holdt barnet, hvordan det smilte til Frans og klappet på hans fattige kutte. Og da Frans senere skulle holde preken, brekte han som et lam og slikket seg om munnen, som om han nettopp hadde spist noe søtt. Noen måneder senere drar Frans til Laverna, et av sine foretrukne steder, for å trekke seg tilbake i en 40 dagers faste til ære for erkeengelen Mikael, det vil si frem mot 29. september. Og rundt festen for korsets opphøyelse skjer det at Frans får en guddommelig åpenbaring. Og i sin intense bønn ber han om to nådegaver. Det ene, å få kjenne Jesu lidelse på sin egen kropp og i sin sjel, og å få kjenne Jesu kjærlighet i sitt hjerte. Og det er da en seraf med 6 vinger, en Guds engel, viser seg for ham. Og etter hvert som engelen nærmer seg, så ser Frans at den har at det er i skikkelse av den korsfestede. Og da engelen beveger seg bort igjen, så kommer straks sårmerkene til syne på hans kropp, på de steder hvor også Jesus hadde blitt rammet og gjennomboret. Og det er i den påfølgende perioden, etter disse to hendelsene, etter dette møtet med Jesus i krybben og møtet med den korsfestede som prenter sårmerkene inn i hans kropp, at han, i denne perioden da, etter det, at han går inn i en helt spesiell periode av sitt liv. I 2 år lever han, så å si, i en mystisk tilstand, med en større glede enn noensinne, men også i en kontrastfylt tilværelse, i det mystiske spennet mellom himmel og jord, mellom nåde og synd, mellom liv og død, lys og mørke. Og det er nettopp i dette spennet at solsangen, skapningenes lovsang, blir skrevet av ham. Så bare for å oppsummere denne delen som gjelder Frans liv, så ser vi at det er helt klart og tydelig 2 linjer som går fra Frans omvendelse og frem til hans død. For det første en inkarnasjonsmystikk, hvis vi kan kalle det det, fra møtet med den spedalske til krybben i Greccio. Og for det andre, en korsmystikk fra bønnen foran korset i San Damiano til mottagelsen av sårmerkene på Laverna. Og de første brødrene som fulgte Frans og var hans følgesvenner helt fra starten av, de levde i stor grad etter hans eksempel. Prøvde å følge dette eksempelet med denne tilbaketrogne bønnen i perioder, enten det var på Laverna eller i Carceri, like ovenfor Assisi. De bodde i små grotter, samlet kanskje til messe, men ellers så tilbrakte de tiden i bønn, i kontemplasjon. Noen av dem ligger også gravlagt i St. Frans-basilikaen rundt Frans grav. De var de som var vitner til disse mystiske episodene av Frans liv, og de var selv mystikere,
Og vi ser også denne tendensen videre i historien om fransiskanerne. Og de to som jeg vil nevne spesielt er Hellige Clara av Assisi og Hellige Antonius av Padua. De begge blir sett på som bærere av en sann fransiskansk spiritualitet, og blant dem som jeg var mest trofast mot Frans av Assisis idealer, og kanskje især Clara av Assisi. Vi begynner med historien om Antonius, den er kronologisk først. Vi kjenner ham som en stor predikant og undergjører på fransk tid, nærmest like stor som han, og kanskje enda større enn han i ettertid. Vi er ikke så vant til helgenstatuer her i Norge. Vi har kanskje en litt sånn protestantisk aversjon mot det av og til. Men hvis vi bare drar utenlands ned på kontinentet, så vil vi se en statue av Sant Antonius i så å si enhver katolsk kirke. Og alltid med en liten bøsse, Antonius, en pengebøsse, Antonius brød til de fattige. Og ikke bare i Europa, men også verden over. Så nesten like fast innslag som korsveien og kribben er nettopp Hellig Antonius. I ham ser vi også denne inkarnasjonsmystikken. Vi kjenner ham fra figurer, fra bilder, i fransiskanerdrakten, et ungt ansikt, og nettopp med Jesus barnet i sine armer. Og dette attributtet, Jesus barnet, stammer fra en helt konkret episode fra Antonius' liv, helt mot slutten av hans liv, hvor han var syk, og han fikk tilbud om å tilbringe en tid hos en velgjører på grunn av sykdommen som preget ham. Og en av nettene han tilbrakte der, fikk eieren da av huset han bodde i, se et lys som strålte fra Hellig Antonius sitt rom. Og da eieren tittet inn for å forsikre seg om at alt var i orden, fikk han se Antonius nettopp med Jesus barnet i sine armer, og de to som smiler til hverandre. Går vi videre til Hellige Clara av Assisi, hun som ble kalt Frans lille blomst, og ansett som hans mest trofaste etterfølger, særlig i fattigdommen, så gir hennes liv og hennes skrifter et uvanlig innblikk i denne mystikken, som hun også tok del i. I et av sine brev, skrevet til sin medsøster og grunnleggeren av Clarisseklosteret i Praha, Hellige Agnes, finner vi for første gang en dypere fortolkning av denne mystikken, noe som hun tydeligvis også har erfart selv. Og her ser vi også hvordan disse to linjene knyttes sammen, inkarnasjonsmystikken og korsmystikken. For hun inviterer til å betrakte Jesus i troen på at hans liv speiler Guds kjærlighet inn i verden. Jeg vil da lese et utdrag fra dette brevet. I dette speil gjenspeiles den salige fattigdom, den hellige ydmykhet og den utsigelige kjærlighet. Betrakt oppmerksomt dette speilets begynnelse, hans fattigdom, han som er lagt i en krybbe og svøpt i fattigslige kluter, og beundringsverdig ydmykhet og ufattelige fattigdom, englenes konge, himmelens og jordens herre, blir lagt i en krybbe. Betrakt i speilets midte ydmykheten, fremfor alt den salige fattigdom, de utallige trengsler og de mange lidelser som han har båret for menneskeslektens forløsning. Betrakt i det samme speilets slutt, den utsigelige kjærlighet, hvormed han har villet lide på korstreet, og der har villet dø den mest skammelige død. To ord om hvorfor Clara snakker om et speil. I middelalderens teologiske verdensbilde er hele verden, hele kosmos, like som en avspeiling
av den himmelske virkelighet. Og i enkelte tilfeller kunne dette verdens speil, speculum mundi, gjengi Guds plan og den himmelske orden nærmest plettfritt. Men da ofte med henvisning til hierarkier og orden i verden. Et ordnet samfunn. Mens Frans, hans brødre, Clara, de vil konsentrere seg om det eneste plettfrie speil i denne verden, og som speiler Guds godhet. Det er sønnen som faderen har sendt til jorden og lot føde av Jomfru Maria. Menneskesønnen, den nye Adam, Guds sønn, han som er lys av lys. Han var, som forfatteren av Hebreerbrevet uttrykker det, utstrålingen av Guds herlighet og bildet av hans vesen. Det vi har å gjøre med her er rett og slett en metode for meditasjon og kontemplasjon, som Clara anbefaler til sin medsøster i Praha. Dette skal bringe henne nærmere foreningen med Kristus. Vi skal også huske på at Clara tilbrakte mesteparten av sitt liv i San Damiano, i bønn foran det korset hvor Frans hadde fått denne første åpenbaringen, hvor Jesus snakket til ham. Etter hvert flyttet klaristene til Santa Clara Basilikan i Nya Sissi, og der henger korset fortsatt i dag i sidekapellet. Og den meditasjonen som Clara foreslår er med andre ord en frukten av hennes egen tid i bønn foran dette korset. Og denne meditasjonen har en triadisk form, en begynnelse, en midte, en slutt, fødsel, liv og død, krybbe og kors. Dette er Claras mystiske erfaring. Det er ikke bare en meditasjonsform, men det er også en levemåte, en modus vivendi, en måte å følge etter Kristus på. Også det er en triade. Fattigdom, ydmykhet, kjærlighet. Vi kommer selvfølgelig ikke utenom Bonaventura når vi snakker om fransiskansk mystikk og hans verk Sjelens vei til Gud. Her er vi imidlertid i neste generasjon av fransiskanere og siste halvdel av 1200-tallet. Og vi møter en type litteratur som karakteriserer mystikken. Sjelens vei til Gud er nemlig et forsøk på å beskrive denne indre veien som mennesket kan gå. Og eksempelet som Bonaventura bruker er Frans. Til forskjell fra de senere klassikere i vestens mystikk, som bruker kanskje et mer poetisk språk, så er Bonaventura en typisk skolastiker, og det er mest filosofi og teologi vi møter her. Og det Bonaventura beskriver er 6 trinn på Jakobs stig, som han skriver, som leder til fra betraktningen av Gud til foreningen med ham. Og det hele tiden med tanke på å beskrive Frans av Assisis indre liv og hans Guds erfaring. Første trinn på denne sjelens vandring er å erkjenne Gud gjennom det skapte. Blant annet skriver Bonaventura om alle tings vekt og mål og antall. Og gjennom alle disse tingene kan våre tanker ledes tilbake til han som ligger bak, han som er skaperen. I det kan vi se skaperens makt, visdom og godhet i tingenes orden. Neste trinn på denne Jakobsstige holder seg fremdeles til alt det skapte, til den ytre verden. Men ikke bare kan vi betrakte Gud på en måte bakenfor det skapte, men også i det skapte. Fordi mennesket gjennom sine sanser kan erkjenne hvor vakkert og velbehagelig det skapte kan være. Øynene kan beundre fargespillets skjønnhet, tungen kan smake sødme og godhet, og ørene kan lytte til lyders harmoni. Og med troen på Gud erkjenner vi at sannhet, godhet og skjønnhet i skapningene er uttrykk for Guds lover, et bilde av skaperen selv. De neste trinnene på sjelens vei angår mennesket. Først menneskets evner,
dets hukommelse, dets forstand og vilje, dets naturlige evner, hvor også Guds bilde ligger. Bonaventura finner til og med i denne trefoldigheten et helt konkret bilde på Gud. Minne om hukommelsen, minne og hukommelsen leder våre tanker til evigheten, forstanden til sannheten, og evnen til å ta valg og den frie vilje leder oss til å tenke på det høyeste gode som vi lengter etter. I denne trefoldigheten ser Bonaventura til og med et bilde på treenigheten selv. Minne føder forstanden som sitt avkom, som sin sønn, og viljen er på sin side kjærlighetens bånd som forbinder minne og forstanden. Disse tre er også vesenslike, jevnbyrdige, altså lik treenigheten. Tanken er at vi som troende kan betrakte oss selv og vår menneskelig natur, og på den måten bli ledet og løftet til å betrakte Gud selv. Fjerde trinn på denne stigen angår også menneske. Men på dette tidspunkt, som Bonaventura selv skriver, er det en annen kilde enn menneskets fornuft og naturlige krefter. Det er det overnaturlige lys og Guds nåde som skinner i mennesket som vi kan betrakte. Vi betrakter mennesket som det skapte mennesket i Guds bilde, men nå som det fornyede, forløste mennesket som lever i, som stadig renses, opplyses og helliggjøres, som er kledd i troens, håpets og kjærlighetens gaver. Og de to siste trinnene på Bonaventuras stige tar utgangspunkt i at Gud er væren og godhet. Gjennom disse to skal vi kunne betrakte Gud selv, hans guddommelige enhet og treenighet. Og det er her vi er på den høyden av den mystiske erfaring, og kun et menneske opplyst av ånden kan bli ledet til å betrakte Gud i seg selv på denne måten. Og Bonaventura trekker for eksempel av Schlienes slutninger i disse betraktningene at væren i seg selv er guddommelig væren, for alt annet har begrenset væren. Dermed er de kun muligheter, og det betyr også at det ikke er nødvendig at de eksisterer. Og med betraktningen over det gode går Bonaventura enda et skritt på denne Jakobs stige og viser til at godhet alltid er noe som emanerer og som sprer seg. Og det leder oss til å betrakte treenigheten. All den tid Gud som det høyeste gode, et kjernebegrep i den fransiskanske Guds erfaring, Gud som det høyeste gode, i seg selv er en fullkommen kommunion i ensidig kommunikasjon av det gode. Og nå er vi ikke bare i et mystisk landskap, men vi er på høyden av den spekulative teologien i middelalderen. Så Bonaventura kan da, på bakgrunn av sine betraktninger over Frans indre liv, si at Gud er den høyeste form for vesenslikhet i pluralitet, i mangfold. Han er den høyeste form for konfigurasjon av distinkte personligheter, altså sammenstillingen og sammenpassningen av forskjellige personligheter. Han er den høyeste form for likeverdighet i kombinasjon med det å være født av og utgått fra, som er Sønnen og den Hellige Ånd, og så videre. Så det er et veldig teknisk og teologisk og filosofisk språk. Hele denne tradisjonen som knytter seg til Frans av Assisi og 1200-tallets fransiskanske bevegelse blir senere en kilde til kontinuerlig inspirasjon for de kommende generasjoner av fransiskanere. Og derfor ser vi også gjennom århundrene stadige forsøk på å vende tilbake til dette utgangspunktet, til den opprinnelige karismen, også til den opprinnelige mystikken. Det har fått noen sørgelige konsekvenser for fransiskanerordenen, fordi at vi har blitt delt i tre, det er det ene,
og også min egen gren av ordenen, ble et lappeteppe av forskjellige klostre som hadde litt forskjellige spiritualiteter, kan man si. Men hele tiden var det poenget å gå tilbake til utgangspunktet og sørge for en strengere overholdelse, observans av ordensregelen. Derfor kaltes vi i tidligere observanter. Så det er på en måte en negativ side av det, men på den andre siden så har det alltid gitt ny livskraft til ordenen. Og på 1500-tallet var det nettopp fransiskanerne som ga opphavet til den spanske mystikkens gullalder. Og vi kjenner kanskje til høydepunktene i denne gullalderen. Teresa av Avila og Johannes av Korset og deres beskrivelser av sjelens rensing, opplysning og forening med Gud i henholdsvis den indre borgen og sjelens mørke natt. Men det var altså fransiskanere som satte i gang denne epoken nettopp med å søke seg tilbake til den opprinnelige karismaen og mystikken og livsformen til Frans og de første brødrene. De opprettet et såkalt rekollektorius, altså retretthus, hvor brødrene kunne trekke seg tilbake og vie sitt liv mer til bønn. Og de erfaringene, de mystiske erfaringene som de gjorde seg i denne intensive bønnen, den skrev de også ned og begynte å strukturere. Og de brukte også denne erfaringen i sin forkynnelse. Denne bevegelsen som startet på slutten av 1400-tallet og gikk gjennom hele 1500-tallet. Og med bøker og traktater nettopp om det åndelige liv som hadde til hensikt å beskrive den indre reisen som mennesket vandrer nettopp mot foreningen med Gud. Og igjen ser vi spor etter denne intense bønnen som Frans praktiserte, og kanskje rett ut kopieringen av hans bønn på La Verna. Gi meg å kjenne, Jesus, din lidelse på sjel og kropp, og få kjenne din kjærlighet i mitt hjerte. En av fransiskanerne for denne perioden, som er verdt også å nevne, er den hellige Peter av Alcantara. Han hadde selvfølgelig sine fortjenester innenfor fransiskanerordenen, og var også med på denne observansfornyelsen, og var med på å danne små fellesskap av brødre som levde i lengre perioder, nærmest som eremitter, viet til bønn. Og grunnen til at han er spesielt verdt å nevne, er nettopp det at han var Hellige Teresa av Avilas skriftefar, eller åndelige far. Og det var hans støtte og oppmuntring som gjorde at hun også våget seg til å grunnlegge et nytt kloster, en reformert gren av karmelittene, som skulle også ha en strengere observans. Og det er ut av dette, disse høydepunktene av denne mystikken viser seg da, i hennes indre borg for eksempel. Men denne formidlingen og folkeliggjøringen, fordi at som fransiskanerne sto for, det har bidratt til at vi i dag har disse tydelige tegnene i våre kirker. For gjennom indre misjon, gjennom retrettvirksomhet, gjennom en utbredt tjeneste i sanktuarier, så har både korsveiandakten stått helt sentralt, nettopp som en slags metode, en metodisk bønn for å forene seg med Kristus. Korsveien inviterer til den bønnen som vi nettopp har snakket om, denne inderlige bønnen om at Gud gir oss å føle med Jesus, og gir oss en følelse av hans lidelser, enten det er gjennom via Crucis i Jerusalem,
eller der i vår egen sognekirke gjennom fastetiden. Målet er jo nettopp å identifisere seg med den lidende Kristus og føle det som han følte og bli fylt med den samme kjærligheten. Denne tradisjonen med korsveier, kalvarier, kan vi spore helt tilbake til middelalderen. Fransiskanerne drev med det i Bergen, blant annet derav kalfare. Vi får håpe det er riktig, historisk sett, men det er i hvert fall rådende teori. Og etter hvert så flytter også denne andagsformen inn i kirken i form av de 14 stasjonene som vi kjenner til, de 14 korsveistasjonene. Og det er i kombinasjon med, som et direkte resultat av den predikantvirksomhetens og indre misjonsvirksomheten som fransiskanere drev blant annet i Italia. Her er også verdt å nevne da hellige Leonardo av Porto Maurizio. Gjennom sitt indre misjonsvirke i Italia skal han i løpet av sitt liv ha opprettet over 500 korsveier rundt omkring i Italia, blant annet i Colosseum, og vi har blant annet ham å takke for at Colosseum står der den dag i dag og ikke er spredt i diverse bymurer i Roma. Til forskjell fra korsveien og korsveiandakten, som har vært en sentral del av formidlingen av denne spiritualiteten og mystikken, så har julekrybben en litt annen historie, kanskje litt mer folkelig. Den har hatt et litt mer fritt liv i den kunstneriske verden. Fødselsscenen ble et yndet motiv for renessansemalere. Men fransiskaner hadde sin innflytelse her, ikke bare gjennom julekrybben selvfølgelig i Greccio, men den første fransiskanske paven, pave Nikolaus den 4., var også den første som lot opprette en fast julekrybbe av figurer, med frittstående figurer, og der ble selvfølgelig plassert på et naturlig sted, i Santa Maria Maggiore i Roma. Etter hvert så, i hvert fall i Italia, så ser vi at de forskjellige regionene sør for Alpene begynner å utvikle egne tradisjoner med sine egne særpreg på julekrybbene. Og det er egentlig helt på sin plass at det er slik. Fordi at med stedegne julekrybber, så kan mennesket si Gud har kommet til oss. Det samme også med tradisjonen som vi nå etter hvert har her hjemme med julekrybber i stuene. Han har kommet til oss. Han har kommet til vår familie, til vår virkelighet, til vår verden. Og fransiskanerorden har selvfølgelig vært pådrivere for dette. Og det er i fransiskanerkirkene vi kan finne de største julekrybbene verden over i juletiden, som fyller hele presbyteriet av og til. Jeg skal ikke grunne videre på den måte, historiske utviklingen her, men så vil jeg også si det at her er jeg også ved et punkt hvor jeg kjenner meg igjen i. Den formasjonen som jeg har mottatt som fransiskaner, det er disse tingene her. Det bønnelivet, den mystikken som måte er videreført gjennom observansbevegelsen. Det at korsveien og krybben skal ha en sentral plass, selvfølgelig i sine respektive liturgiske perioder spesielt. Men det er den arven som jeg føler at jeg bærer på. Det er det jeg har lært, det er det jeg er formet til som fransiskaner. Så det er ikke noe behov egentlig for å gå så mye videre i historien for å på en måte forstå hva som er også i dag det sentrale for den fransiskanske mystikken, den fransiskanske gudserfaringen. Men til slutt så er det et aspekt som jeg vil ta opp igjen, og som bringer oss tilbake til Frans av Assisi og begynnelsen. Og forhåpentligvis kan det hjelpe oss til å knytte trådene sammen
å syntetisere hele denne historien. I løpet av tiårene etter Frans av Assisis død fortsatte overleveringen av en litt spesiell og legendarisk muntlig tradisjon. Det var den at Frans var blitt født i en stall. Den dag i dag kan vi besøke kapellet i Assisi, som etter sigende en gang var den stallen. Det er rett ved siden av barndomshjemmet til Frans, der hvor Chiesa Nuova er i Assisi i dag. Og det var ikke mer enn rett og rimelig at Frans' fødsel var lik Kristi fødsel. Han som ble så forenet med Kristus og lignet slik på ham, at han til og med bar sårmerkene på sin kropp, må jo også ha blitt født i en ussel stall som Jesus den gang i Betlehem. Legendarisk eller ei, forteller det oss om en fantastisk visjon av mennesket, at vi kan leve i forening med Kristus, helt fra vår spede fødsel i Kristus, til og med i lidelser, med tunge kors å bære, og inn i døden. Og jeg håper at det har kommet fram at det er nettopp denne foreningen med Kristus, gjennom hele livet, som egentlig er mystikkens hovedsak. I avgrenset forstand er mystiske erfaringer et møte med det guddommelige som går utover det som er mulig for oss å kommunisere. Derav tyr man ofte til et poetisk språk, hvis man skal prøve å uttrykke det. Det ser vi hos Frans, det ser vi hos andre mystikere. Men hvorvidt vårt bønneliv bringer oss til ekstatiske opplevelser eller mystisk erfaring av den typen, er sekundært. Det vi ser av Hellig Frans, Hellig Klara og hele den fransiskanske tradisjon er en sterk inkarnasjonstanke, at Gud ble menneske, og derav også en mystikk som lener seg mot Guds nærvær i verden, og fester blikket særlig på hans nærvær i den enbårne sønn, i krybben og på korset og hele livet hans imellom. Og det gir oss et blikk for at vårt eget liv, fra unnfangelse til død, bestående av små og store hendelser, bestående av hverdag og høytid, er fylt av et nådefylt nærvær. Også i det 21. århundre betyr det å være mystiker og få erfaring med denne nåden. Og som et avsluttende spørsmål, finnes det egentlig noen annen måte å være kristen på? Takk for meg.